Kongsvall på ytter. Frösen före Kongsvall. Kongsvall går på ytterna. Frösen som också står på treplats. En går på insidan av Frösen. Kongsvall måste ta upp här. Kommer sig runt till det. Så kommer också resten. Kommer det bakte. Och på 20 har Sätteräng smetter in emellan. Och så smäller det skicklig svin här uppe. Och där är Öster Olsen som vi trillar runt. Helt bakom Öster Olsen. Men det är tre eller fyra miler. Det går ikke bra, men Kongsrud går det bra på, men nå blir kjempejager. Han blir jaget av Åsvestad. Samtidig er bra, Amar. Jager Kongsrud på sin hjemmebane her. Foran 50 prosent regn. Åsvestad stiller langt, langt ut. Åsvestad drifter ut. Tar på mye fart. Da får Kongsrud noen få meter. Og så tar Åsvestad inn at de venter på neste svingen ved. Foran tapper på 6-6. Fønnebø har tredjeplassen. Seter en fjerde. Og så gjør Kongsrud en feil. Og så har Åsvestad treffet. Og da må han kjøre ut av banen. Da får Kongsrud utgå. Ja, vi får ha fått en lykke der da, Anders Kongsrud, og har du kontroll på dette her, det fortsatt Åsvestad, vi ser også for Åsvestad, er de som på Andrea Sendring, og er de på fjerde, da må Åsvestad inn, da blir det endringer her da, da er det Fønnebø som går opp på dagen, og Freya der har fått Sendring, med frem til plassering, i klar ledelse nå, Anders Kongsrud, skal du doble her nå, Anders? Dette mesterskapet i hvert fall. Ja, og Setereng jager Fønnebø, og Fønnebø blir jaget, Setereng blir jaget også da. Og Setereng har vært inne. Kongsrud inn i den siste avsatsingen før grusen, og nå går det bære. Her hadde vi litt problemer i stedet, Kongsrud. Nå kjører fort foran her og nå. Kongsrud litt grann her, og nå må man åkne før. Så er det Setereng som var på innsida av Fønnebø, og på annen plass nå med Setereng gode. Ja, meget bra kjørt av Setereng der oppe da. Ja, ser du opp da, han da. Nei, men Kongsrud har vel full kontrat år inn der, Anders Kongsrud. Forsiktig, der kommer Setereng. Setereng kommer Kongsrud steifet forbi. Kongsrud steifet forbi. Der kommer Setereng. Arve Setereng Løringer kommer der. Og sliter Kongsrud på den andre innseieren. Det er Setereng som jubler i bilen sin og tar Kongsrud.